Han og far bygde jo her i 38, han vet du, på 1200. Så jeg har bodd her nesten et helt liv. Jeg er jo født i 29. Så jeg var ikke gamle jenta når vi kom flyttende hit. Her oppe på 1200 var det bare 3-4 hus her når vi flyttet i sted, ellers var det bare skaven. Så det husker jeg godt. Jeg er 1200 fotballag. Ja, 1200 gutta var flinke. Kjørte huset vi var med om, de brukte... Til å begynne med så kjørte vi med lastbil. Det var under krigen. Til faren til han, Sven Sjøblom, en gammel en som bodde på det her, han heter Sjøblom. Saben Sven Sjøblom, han var sønn av en svenske. Og han, far hans, som kjørte oss på fotballkamper, han hadde en lastebil som han bygde sånt overhus på, med krakker og greier. Så. Men vi var litt redde når vi kjørte med han, for han var svensk og kjørte, var lett for å kjøre på venstre siden av veien. Første på bildet er en Sverre Dahl. Han var kjøpmann på Tolpinrud, og han var oppmann vår. Dessverre så han ødela seg, så han måtte kutte beinet. Han var selv en god fotballspiller da han var en 14, 15, 16 år. Nummer to, det er meg, Jarle Rønning. Og jeg er den yngste på laget her. Jeg var visegutt av Stubberud under krigen. Og etter krigen så var jeg telegrafbud. Og siden så begynte jeg hos entreprenøren Petter Ask. Og så har vi en Egil bror. Han var 2 år eldre enn meg. Så han var visegutt av Stubberud. Den var 17 år, da begynte han som hjelpegutt i kommunen. Og så har vi Arne Jensrud. Og så er det han, Harry Tvertover. Kalt han for Tvertover, usikker hva heter det. Alle kalt han for Harry Tvertover. Ja, han heter virkelig det. Det har jeg aldri hørt. Og så er det en plomme. Det vi hørte aldri landa på dem, skjønner du. Det var bare åpna. Det var en plomme, og det har ikke vært plomme av søsken. Arne Jensrud, han var jo frisør i Hønfoss i alle år. Han. Var hos VM-huset, han var ved VM og Simensen. Og. Så, ja, for vi har jo bildet her. Ja, her skjønner du, her. Der har vi han Arne Jensrud, han jobbet hos Simensen, han, og så var han hos VM etterpå. Og så har vi en Arvid Haugrud. Han jobbet på jernbanen, og han gjorde det da med guttunge, det vet jeg ikke. Men han jobbet på jernbanen. Og han var litt allsidig, for han skrev sang om alle fotballspillere. Med han plomme i buret går jævlig, han har tarsan i kromspring og grep. Han har nevers, han tar alt som kommer, det er bra, Arne, fortsett med det. Vi har en Einar og Brekken om kåre, det er bekker så sikre som fjell. De er reineste maskin og linjen, de går på med sin fjernskodde hel. Så har vi en Kåre Larsen, og han vet ikke så veldig mye om. Jeg vet at det var en grei gutt, og han jobbet på første huset, han jobbet nede på bilsentralen i bensinvakta. Og så er han ikke en snekkelærer, så han ble bygningssnekker. Og så er det Ove Arnsen. Han var visegutt hos Eriksen i mange år. Og siden så gikk en malerlærer og ble maler. Og så har vi Johannes Brekke. Det er Bengna gutt. Han og huset, jeg vet ikke så mye om ungdommen på, men han jobbet på bilsentralen. Og så har vi Einar Haugrud. Han sto i butikk først oppe hos Frogner oppe i Stabelsgate. Og så begynte han med egen butikk ute i Åsa. Og så drev han litt butikk oppe ved Svingheim oppe ved Hjul.
Og så er vi til Haffene kommet, hvor hvert opplegg blir nøye plassert. Det er Narvid og Nove det gjelder, de har kamp mot og vilje dertil. Og så svinger vi over til venstre, der han Arne og Monty står vakt. Ja, det er ingen spørsmål om valget, der i skåring de to har sin makt. Også vi tolpinner hadde vel en litt annen avslutning, eller vanlig fotballlag hadde. Vi hadde avslutningen på en hytte som en Kåre Larsen og broren hans eide, oppå Engeren. Og så da drev vi og festa og sang og hadde litt moro om natta. Vi fortelte historier og skrøner og forskjellig. Så morgenen etter så var det frokost da, så da vi hadde gjort det så gikk vi ned på isen og sparket fotball på hulken. Og da kan du jo tenke selv hvordan det ble skjeans ut på det. Det var blåmerket både her og der, for gjennom året så ble det utvikling, vet du. Vi hadde jo støkket, vi hadde 13 eller 14 spillere vi da vi begynte med dette, vet du. Merket som idrettslaget hadde, vi hadde, det ble utlyst konkurranse om det. Og den som gikk av med seieren, det var Jon Gren Bergli, han er broren til kona mi. Og det ble veldig godt mottatt, jeg merker. Det var jo så mye fæle baner, vet du. Det var så små baner at vi kunne stå på sidelinja nesten skrett inn i 16 meteren, vet du. Det var et lag som heter Gullruvika. Og der det gikk det nok så hardt for seg, for de var ikke fotballspillere, altså. De var bare sånne kraftkar. Og da hadde vi en som stod i mål som het Harry Brenden. Og han var en av seg som sparket til en i huet, som var helt... Så skriker tilskuere på siden der at ta graven ned, så er jeg ferdig med den. Da vi var på Tingelstad, der var det sånn at når den var litt ujan banen, vet du. Så da spilte noe, den som spilte venstrebekk, han så bare huet på ytre høyre. Og så når vi, for eksempel når vi var i fotballdommer og vant til Halland, så var den jo lett for å være partisk, vet du. Og så vi snakket til han etterpå, så sa han det at gutter i får hus på det, sånn at når kampen er slutt, så kan de reise ned, men jeg må være her. Ja. Jeg begynte som ytre høyre, men så flere år, men så ble jeg trekt ned som haff. For jeg var, for å si det mildt, jeg var en av de få som trenet, så jeg hadde, det var ikke så nøye med trening den gangen, vet du. Så jeg trenet for meg selv tre der kvelder i veka. Jeg var med en fotballkamp på Hjelbanen før krigen. Da jeg var 10 år gammel i 38. Da spilte jeg på noe som heter babylag. Den gangen så var det jo bare babylag og guttelag, ikke knøtter og sånn. Hjel hadde bane på Storløkka. Den lå der som felleskjøpet ligger nå. Og der, den lå like ved jernbanen. Så det var et problem hver gang det var fotballkamp, for folk, ikke alle som hadde råd til å gå inn, så de sto på jernbanen og så på kampen. Så når toget kom, så tuta det bestandig god tid forveien, så folk rett kan komme til et år. Jeg tror vi var de første her i distriktet som hadde nummer på draktene. Flere av seg konene til fotballspillere og noen andre var med. De sydde nummer bak på draktene våre. Men vi hadde så få at når det var en som skulle gå ut, så måtte de bytte med den som kom inn, måtte få drakta til den som gikk. Så det var et utviklet seg idrettslaget som det var som alt annet. De ansatte profesjonelle trenere og forskjellige, vet du. Og så til slutt da, så gikk de sammen med Hønefoss sportsklubb. Og det var ikke jeg med på, altså, for jeg var 12-pennere gutt. Da var det slutt.
Og fra høyre, det hører vi det gjalle. Kom og Egil, så lager vi litt spill. Vi skal drible og lure alle sammen, og vise alle mann at vi er til. Skulle en av oss gutten stupe, må han ut og en annen må inn. Ja, det blir ingen annen enn Dulle, han er trofast enn noe nummer en. Heia Sverre, du kommer til slutten, er du nervøs så ta deg en røyk. Dine gutter, dem klarte innspurten, hvil deg Sverre og takk skal du ha. Da må det være bra da, baby. Ja. Ja. En gang til. Tok du med det også? Nei, far, ja. Plomme? Ja. Plomme, ja. Var det noe grunn til at han ble kalt? Nei da. Det var ikke noe grunn. Det var bare et navn de sette på han. Jeg sier Arne der, så jeg får plomme. Ja. Skal jeg det? Nei, syns du det? Nei, det er plomme. Vet du hva, det er plomme, syns jeg helt konge. Ja. Jeg tar den som han skrev ned. Ja, gjør det. Skal jeg begynne? Ja. Med han plomme i buret går det jævlig. Han er tar sånn i kromspring og grep. Han har never som tar alt som kommer. Det er bra, Arne, fortsett med det.